Hei og velkommen til en ny episode av Five Nights at Freddy's. Vi var veldig nære med å klare dette i forrige episode, så nå har jeg store forhåpninger at vi skal klare det i denne episoden her. Så da er det vel bare å sette i gang. Da, familierestaurant her skulle jeg aldri ha jobbet i selv. Jeg får Ok, da får vi prøve. Mer forsiktig nå i starten. Og der vi tappte mye på i starten sist, tror jeg. Så nå skal vi gjøre mye mer forsiktig. Prøv ikke å bruke noe lys eller noe før i hvert fall det har gått en time. Hvis ikke to også. Kommer helt an på om disse har rørt seg eller ikke da. Åh, kom igjen da. Gå en time. Jeg hadde tapt her allerede, men det var jo bare blinker, heldigvis. Jeg begynner å bli nervøs. Det har gått i en time. Jeg har brukt opp 20% av strømmen alt også. Jeg ser oppå da klokka oppe til høyre der hele tida. Nå går det så sakte. Og 2 AM. Nå har vi klart å holde. Hvis jeg sitter der enda. Nei! Nå er vi på vei. Nå er det der enda. Åh, jeg blir nervøs. Hold deg unna. Kom deg unna. Gå og sett deg igjen. Tida går litt fortere. Nei, hold deg unna. Nå er den her, da.
her sånn enda. Nei, nå er det en til borte også. Nå er det borte her. Dum. Nei. Ikke slutt med blinkinga. Klarer først natta. Åh, kom igjen da. Jeg skal ikke noe i denne her enda. Nå er klokka 5. Det er 30% strøm igjen. Klarer dette nå? Aha, denne blinkingen liker jeg ikke. Nå tror jeg vi skal klare dette. Nå er det at 5 har gått ganske lenge nå. Den er grek ikke bry meg om nå, for nå har jeg fått bunnet det. Blinking har ikke vært før. Kom igjen da. Bli 6. Kom igjen. Det var 14% igjen. Så ble vi kastet rett inn i natt 2. Får ikke pause engang.
Herdy becomes a lot more active in the dark, though. So, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. Where are you now? You might only have a few seconds to react. Are you here already? But not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character is unique in that he becomes more active if the cameras remain off for a while. Right, I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Hold on. Jeg har ikke sjanse til å holde dette her nå, vet du, når han er her før det har gått en time. Ja, men, han er borte. Hvorfor? Aha, det. Nei. Vi fikk i hvert fall prøvd natt 2 i hvert fall. Og så får vi prøve oss på nytt igjen i neste episode. Takk for nå. Dette blir helt ødelagt dette her, ja.